Ja, ordstyrere, landsmøte. Norge er et topografisk, klimatisk og arronderingsmessig uegnet for matproduksjon. I tillegg så har Rattsø-utvalget funnet ut at det er samfunnsøkonomisk ulønnsomt. Med ulønnsom næring, vi må satse mindre på naturressurser og mer på byene. Landbruket er et pengesluk, sier de. De fleste land subsidierer sitt eget landbruk. Hvis vi tar av oss økonomiprofessorbrillen, så ser vi et litt mer nyansert bilde. Vi ser utnytting av ressurser i fjell og lie i vårt fantastiske land. Vi ser streng kontroll med antibiotika og medikament. Vi har et enestående register over alle dyr, og vi i landbruket gir store ringvirkninger til andre næringsbransjer. Så spørsmålet mitt er, hva vil vi? Hva vil den norske forbruker ha? Vi vil ha rett til å produsere vår egen mat. Vi kan ikke være prisgitt andre sin produksjon og vilje til eksport til vårt land. Vi må ha en beredskap, og vi må utnytte alle ressursene i landet vårt. Det er masse flotte ressurser over hele landet. Vi må ta hele landet i bruk. Som representant fra Møre og Romsdal, fra Rauma kommune, så er en av verdens, eller vårt slagord er, vi skal bli verdens beste kommune for naturglade folk. Da er det sånn at ved matproduksjon så nyter turistnæringen også veldig godt av den jobben som blir gjort i landbruket. Men utfordringen er ikke å prate her til dere nå i dag. Utfordringen er å fortelle den norske forbruker at vi må ha norsk mat. Vi må få deg til å stemme på oss og vise hva fantastiske ressurser vi har. Halvt minutt. Så, velgere, se hva Senterpartiet sier i denne saken. Vi må ha norsk matproduksjon over hele landet. Takk. Takk for det. Da er det nummer 203, Nils Asbjørn Gjerland.